Hvor skal vi bo i? Tenk hvis det er feil ferie. Parkour! Meg hele den videoen her. Jeg redder flammer inn i bilen. Hei, det er meg, Jenny. Sånn som alle andre, så skal jeg på Norgesferie. Men hvordan jeg har tenkt å gjøre det? Er med å kjøre varebil. Og sove i den. Meg og Theodor, som er kjæresten min. Så vi skal kjøre denne varebilen. Jeg tør ikke å kjøre den. Det er en varebil. Så Theodor skal kjøre denne varebilen. Jeg skal sitte på. Og så skal vi dra opp til Åndalsnes. Fordi farmor og farfaren til Theodor bor der. Og så ser vi hva mer vi finner på oppi der oppe. Vi har en plan, men vi har ikke en plan. Så dere kommer og følge med hvis dere ser at vi skal prøve å kjøre denne varebilen opp til Møre og Romsdal. Og så skal vi bo i varebilen. Vi har en luftmadrass baki her. Vi må lage mat i denne bilen. Og det her er dag 1. Jeg kan vise hvor stor denne varebilen her er. Håret mitt er vått. Jeg har nettopp dusjet, men det er ikke poenget. Den er veldig stor. Hva skal vi bo i? Og ikke spør meg hva jeg har på meg. Jeg tror vi er klart å kjøre. Jeg må bare komme inn i bilen først. Han er ekstremt høy. Sånn! Tada! Nå kjører vi fra Fyllingsdalen, og så skal vi kjøre opp til Åndalsnes. Nå er klokken 10, og vi har begynt å kjøre. Jeg vet ikke om vi ligger godt an, eller ikke. Vi hadde egentlig planlagt å kjøre klokken 9, men det ble vist en time senere. Det er en veldig stor bil, og vi sitter veldig høyt oppe. Det er litt gøy da. Første stoppet! Vi skal kjøpe oss noe mat her i Åsane, på matbutikken. Vi prøver å finne noe vi kan spise til frokost. Nå har vi fått kjøpt oss noe mat. Jeg tok bare en baguette. Se det da, ikke kjempeekkelt ut. Vi har denne kjøleboksen her, og vi kjøpte jo hver vår Red Bull, så da passer det sykt godt at vi har denne. Oppi nå så har vi egentlig bare masse brus å drikke. Se om noen likte den ikke. Det smakte jo godt. Nå skal vi komme oss vekk fra Åsane. Blåbær Red Bull, som jeg er nødt til å ta og smake. Se om den smaker noe godt. For jeg har ikke smakt den før. Se på den da. Jeg tror ikke de egentlig har den i Norge. Men det var en butikk som hadde fått den inn. Så de har den i Norge. Den lukter blåbær. Den lukter som den der blåbærkjærligheten. Åh, den smaker som den blåbærkjærligheten også. Han var liksom litt sur, men det var god. Han er godkjent. Nå er vi på ferjekaien. Vi sitter og venter på ferjo. Vi nærmer oss før det. Etter vi har tatt denne ferjo her. Vi er på ferjo! Men det jeg begynte å tenke på, tenk hvis det er feil ferje. Så ender vi opp i Finland. Hvem vet? Ikke jeg. For jeg vet ikke hva ferje vi faktisk sitter på. Nå er vi inne på ferjen. Her er redningsvesten i tilfelle han synker. På ferie. Vi er på tur. Vi har kommet til Ferio. Og nå fortsetter vi å kjøre videre. Og så neste gang vi stopper nå, blir på Førde. Det er i alle fall det som er målet. Og klokken er 12:43. Jeg har drukket opp blåbær Red Bullen min, og nå skal jeg åpne denne vanlige Red Bullen. Jeg pleier ikke å gjøre dette med en hånd. Nå er vi i Førde. Men vi er faktisk i Førde. Faktisk i Førde. Vi har stoppet. Jeg vet ikke helt hvor vi er. Vi er i Førde. Men jeg vet ikke helt Førde sentrum. Aldri vært i Førde før. Vi skal inn på det senteret her. Hva er vitsen med denne kuppen? Jeg skjønner det ikke. Denne var lilla. Nei, ikke lilla. Oransje. Det regner. Det er ingen overraskelse. Jeg følte meg sikkert utilpasset på det senteret. Vi skal bare se. Vi så på lekenhusbutikken. Det var det. Vi vet liksom ikke helt hva vi skal se på. Vi fant et senter. Gikk inn dit. Vi var stappet fullt med folk. Så nå har vi gått inn igjen i bilen. Spørsmålet er, skal vi kjøre videre? Vi er sulten. Begge to. Vi er på jakt etter mat. Jeg fant ut av det at dette er etter Førde Torg. Så vi har bestilt pizza på Dolly Dimples, fordi vi har ikke Dolly Dimples hjemme. Og den er klar til å bli hentet om sånn et kvarter. Så vi skal snart hente pizza på Dolly Dimples. Theodor også var sulten, det var ikke bare meg. Og så er jeg bare å drukke energidrikk. Det er ikke helt optimalt å leve på energidrikk. Nå bare babler jeg. Vi skal hente pizza. Her er bensinstasjonen. Jeg tenkte også bare gå og kjøpe meg en Stratos eller noe. Bare så jeg ikke besvimer, siden jeg er så sulten. Jeg kjøpte to Stratoser, en med karamell og en uten. Fordi hvis du kjøpte to, ble det 40 kroner. Og da måtte jo jeg gjøre det. Theodor ligger i sengen. Nå skal vi snart gå og hente pizza. Vi går for å hente pizzaen. Der er bilen, og her er pizzaen. Ta bare sånn 20 minutter å gå. Pizza! Nå er vi i bilen. Og nå, når vi har fått oss pizza, må vi komme oss vekk fra før det. Så vi kan komme oss videre. Se så godt dette her ser ut. Jeg elsker pizzaen. Jeg byttet genser og tok på meg denne hatten. Og jeg fikk Theodor til å kjøre ut så vi kunne se på dette vannet her. Se da! Det var også mye vind. Det ser ut som at vi er... Jeg vet ikke. Det var i alle fall veldig fint her. Så vi måtte bare gå og se. Tihi. Jeg er litt bilredd. Theodor gikk for å gå på do og sånn. Så kom han tilbake med slush til meg. Jeg elsker slush. Den var sykt god. Jeg elsker slush. Ferie nummer 2. Nå er vi 45 minutter under Åndalsnes, og vi har stoppet. Vi har stoppet
med en veldig merkelig bro. Jeg er litt redd. Jeg har høydeskrekk. Nei! Jeg vil ikke skli. Dette her er den veldig merkelige broen. Han så kanskje ikke så merkelig ut nå, men jeg tror han er enda merkeligere nedover der. Se på broen. Jeg har høydeskrekk. Det er jo ikke så høyt nå. Det er ikke så høyt. Det er en søt liten elv under broen. Det er en stor foss under broen. Jeg bare ser for meg at telefonen min datter ned, og så sklir han nedover der. Jeg blir litt redd. Er det lov? Når du står her, så får du vatten på deg fra fossen. Og nå blir vi på do. Jeg følte jeg hadde nødt til å filme når jeg gikk på do. Ikke når jeg faktisk satt på do, men liksom vise doen. Jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle låse døren, men jeg fikk det til. Jeg rater dette offentlige doet her 10 ut av 10 utseendemessig, men det var ikke så renslig. Så jeg tror jeg gir det 5 ut av 10. Spring over igjen! Parkour! Og så var vi her! Jeg har så sykt høydeskrekk! Jeg tør ikke å ta rulletrappene på lagunen! Jeg er ikke så flink til parkour. Nå er vi ferdig her, så skal vi snart kjøre ned trollstien. Er det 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 heter? Jeg tror... Er det snø? Det er snø. Vi har funnet snø! Vi måtte kjøre litt offroad for å komme oss til snøen. Jeg går på snøen! Han går på snøen! Snø midt i juli! Hold på å falle! Nå! Hva heter dette? Trollstigen. Nå er vi med trollstigen. Jeg skal gå på denne søte broen. Det var en veldig søt bro. Der kan man bade. Her kan jeg hoppe ut i vannet. Nå er vi på vei ut på kanten. Men vi er positive, vi har sånne negative tanker. Jeg er litt redd da. Meg hele den videoen her. Jeg er redd. Hold på! Jeg er redd! Det er litt stummel. Det er som er gøy, Jenny. Dagens treningstur. Jeg greier det ikke. Det er alt for høyt ned. Jeg blir redd. Topp 10 skumleste ting jeg har gjort. Og så skal vi kjøre ned her etterpå. Det har begynt å regne. Jeg tuller ikke. Går det an å se hvor høyt det er? Jeg er ute på kanten. Og her står jeg. Jeg turde der. Jeg var ned på der. Og nå skal vi kjøre ned hele den veien. Hjelp. Nå har tåken plutselig tatt over alt. Det kommer regn på linsen. Nå står vi i tåke. Den lyden. Så nå er alt bak her tåke. Nå var ikke det så skummelt lenger, fordi tåken dekker hele utsikten. Omringet av tåke. Med tåkehatten min på. Fordi den er hvit. Og tåken ser hvit ut. Det regner en del. Men vi er på vei til bilen nå. Det pøsregner. Oi, tåket der. Nå skal vi kjøre ned. Den veien. Jeg gruer meg litt, men jeg tror det skal gå bra. Vi har kommet ned trollstigen. Klokken er 21.26. Og jeg tror det betyr at vi kommer inn i Åndalsnes nå. Vi har kommet til butikken i Åndalsnes. Vi må handle noe mat. Jeg begynner å bli litt trøtt, kjenner jeg. Vi tror vi har funnet sted for natten. Klokken er liksom 10:30. Og vi fant en campingplass. Og vi bare satte på at dette funker. Vi blir i alle fall her. Det ordner seg. Her har vi litt vatten, kjølebaggen, sengen. Jeg skal vise en varebiltour når det passer seg. Vi var nettopp på butikken, så jeg tenkte å legge litt ting oppi kjølebaggen. Jeg kan vise hva vi har kjøpt samtidig. Iskaffe. Vi har kjøpt egg. Det ligger allerede oppi. Theodor har kjøpt en brus. Fjordland mat. Mer Fjordland mat. Der var muffin. Der var Red Bull. En pakke med smør. Boller. Pistasjenøtter. Theodor sa nettopp at han måtte flytte bilen. Og så gikk han ut av bilen. Så nå er jeg spent på om bilen kommer til å bevege seg nå. Nei, sitter bak her. Han kjører bilen. Og jeg sitter her. Det går sikkert ikke å lage merke til det. Men jeg merker det, at bilen beveger seg. Det var egentlig litt gøy. Jeg kunne ha logget her og sovet mens han hadde kjørt. Jeg vet ikke om det er lovlig da. Jeg tenkte å gi en varebiltour. Der foran sitter man og kjører. Her ligger man og sover. Og på andre siden av sengen har vi nå tatt sammen et bord. Og så er det egentlig bare masse ting. Så det er ikke noe særlig... Ting er ikke særlig planlagt når det kommer til interiøren, innredningen. Ting er egentlig bare litt plassert. Vi har nå en seng og en pizzaeske. Jeg synes det funker ganske greit, jeg. Er dette smart å holde på med inne i bilen? Hvem vil flamme inne i bilen? Vi får se om dette her går bra eller ikke. Altså, vi prøver å lage Fjordland-mat med det her greiene. Og vi har fart. Jeg liker at vi gjør det her inne i bilen klokken 11 på kvelden. Men vi trenger jo middag. Nå legger jeg min mat oppi. Jeg tok på meg den gule genseren igjen. Hva er det vi holder på med? Men Theodor er ferdig med sin mat. Det ble ganske bra. Jeg kan vise. Her holder vi på med min mat. Her er hans mat. Det ser jo ganske bra ut. Jeg har bare kokt det. Jeg har ikke lagt. Og nå var min mat ferdig, så jeg skal ta og spise den. Jeg har fisk. Hvordan ser jeg meg? Jeg er veldig trøst. Vi ligger på madrassen nå. Jeg skal sove med hette genser på, for det var faktisk ganske kaldt. Jeg er litt kald. Satser på at jeg blir varmere i løpet av natten. Jeg er litt trøtt og sliten, jeg. God natt!